Økt nummer tre på planen i dag, mobilitet. Dette er jo prosjekt kom i form igjen med Funky. I går opprettet jeg Facebook-gruppe, og det virker som det er veldig, veldig mange som, som har tenkt å hive seg med på dette, så det er veldig kult. Ja, mobilitetstrening er egentlig bevegelighetstrening eller tøying. Vi skal gjøre en slags dynamisk flow, altså skal vi ikke holde en posisjon over lang tid, men vi skal gjøre samme posisjon flere ganger etter hverandre. Så tenkte vi skulle prøve noe nytt, i stedet for at jeg demonstrerer 2-3 repetisjoner hver øvelse, så skal jeg prøve å gjennomføre hele programmet, altså 20-30 minutter, og så følger dere etter hjemme fra stua deres. Så får vi se om det funker, det har ikke jeg gjort før. Jeg har med meg en Silas. Emil er bak kamera, og grunnen til at jeg har tatt med en Silas er for at man skal se både en med god mobilitet og en med litt dårligere mobilitet. Dårlig mobilitet, god mobilitet. Det er enklere å følge, så man ikke føler seg helt mislykka hvis man ikke greier å gå ut på gaten. For det er greia! Ok, skulderbredd avstand på beina, strekker meg ned mot tærne. Liten knekk hvis jeg trenger det. Setter meg ned, skyver knærne ut med albuene, brystet fram. Opp med rumpa. Og hele veien opp. Igjen. Ned, ta tak. Sitt, skyv brystet fram. Åpne knærne med albuene. Opp med rumpa. Og hele veien opp. Igjen. Ned. Sitt. Skyt bryst. Opp med sete, og hele veien opp. Vi legger til litt til, vi går ned, tar tak i tærne, sitter, skyver knærne ut med albuene, høyre hånd kommer opp, se opp mot håndflate, bytt side, ta tak, opp med sete, skyv sete mot høyre, mot venstre, tilbake igjen til senter, og hele veien opp. Igjen, ned, ta tak, sitt, skyv brystet frem, høyre hånd kommer opp, venstre hånd kommer opp, ta tak under tær, opp med sete, vi går mot høyre, mot venstre, tilbake igjen til senter, og hele veien opp. Igjen, ned, sitt, vi merker kanskje at vi kommer litt dypere ned, etter hvert som vi gjennomfører flere ganger, se opp mot håndflate, motsatt side, ta tak under tær, opp med sete, mot høyre, mot venstre, tilbake igjen til senter, og hele veien opp. Vi gjennomfører 2 ganger til. Ned. Sitt. Høyre hånd opp. Venstre hånd opp. Ta tak under tær. Sete opp, mot høyre, mot venstre, senter, opp, og siste runde nå. Ned, sitt, knærne ut, brystet fram, litt tidligere her, Silas, bra tenkt, høyre hånd opp, venstre hånd opp, ta tak under tær, sete opp, mot høyre, mot venstre, senter, og hele veien opp. Herlig. Ned mot gulvet, så langt det kommer. Knær på utsiden av albuene. Lene meg frem, kjenner det rive godt i lysken. Opp med rumpa, og hele veien opp. Klar, Silas? Ja. Ok, vi går ned. Så dypt ned vi kommer. Knekk i knærne, albuene på utsiden av knær. Lene oss frem, tilbake. Sete opp, og hele veien opp. Igjen. Ned. Så dypt ned vi kommer. Knekk i knærne.
på utsiden av albuen og lene oss frem. Herlig. Tilbake, opp med setet og hele veien. Ned. Så dypt ned vi kommer. Hodet så nærme bakken som mulig. Knekk i knærne. Knær på albuen og lene oss fremover. Bra. Tilbake. Sete opp. Og hele veien opp. To til. Ned. Så langt ned som mulig. Knekk i knærne. På utsiden av albuene. Og lene oss fremover. Bra. Tilbake. Sete opp. Og hele veien opp. Siste gang nå. Og så langt ned som mulig, så rett i knærne som mulig. Ok, vi går ned. Albuene på innsiden av knær, len oss frem. Herlig. Tilbake. Opp med setet. Og hele veien opp. Yes, kne opp mot bryst. Fall frem i et dypt steg. Plassere håndflate på innsiden av foten. Innerste hånda kommer opp igjen. Prøv å strekke ut bakerste fot så godt som mulig. Der, ja. Ok, motsatt hånd. Jeg fortsetter. Plassere en hånd på hver side av foten. Skyve meg frem. Stå på tåspissen med bakerste. Så skyver jeg meg bakover, prøver rett ut kneet hvis det går. Frem igjen, og sparke tilbake til utgangsposisjon. Motsatt fot. Opp. Fall frem. Hendene på innsiden av fremste fot. Innerste hånd kommer opp. Ytterste hånd kommer opp. En hånd på hver side av foten. Jeg skyver meg fremover. Strekk ut bakerste bein som det er godt det lar seg gjøre. Skyver meg bak. Prøver å rette ut foten hvis det går. Frem igjen. Sparke tilbake til utgangsposisjonen. Ok, motsatt fot. Opp. Fall frem. Hendene på innsiden. Innerste hånd kommer opp. Ytterste hånd kommer opp. En hånd på hver side av foten. Jeg skyver fremover. Prøver å rette ut bakerste fot. Jeg skyver bakover, prøver å rette ut fremste fot. Oi, du står jækla breit, Silas. Du snart i spagatene. Hvordan skal du stå? Sånn? Litt tettere. Frem igjen. Og tilbake til utgangsposisjon. Herlig. Frem med foten igjen. Motsatt fot av den vi hadde sist. Plassere håndflaten et godt stykke fra fremste fot. Følger du med at vi er i kameraet? Yes. Så, albuen på den innerste armen går ned mot bakken. Jeg holder hele fotsålen min i bakken på fremste fot, men jeg kan godt skyve kneet ut til siden. Ok, kommer opp på strake armen igjen, og skyver ned. En, og opp. To, opp. Tre, opp. Fire. Opp, fem, opp, seks, opp, sju, opp, åtte, opp. Samle hendene sammen igjen, og komme frem med motsatt fot. Motsatt albu, fortsatt den innerste, men motsatt, går ned mot bakken. En, og opp. To, opp, tre, opp, fire, opp,
beina og hele beina opp. Veldig bra. Vi kommer ned på alle fire. Setter tærne i bakken. Løfter knærne så vidt opp fra gulvet. Så, vi står på en fot. Motsatt fot går igjennom. Og skyver opp. Der, ja. Kommer tilbake til utgangsposisjon på akkurat samme måte som jeg gikk ut. Motsatt side. Foten kommer ut, begge føtter i bakken. Og skyver opp. Bra. Tilbake igjen. Motsatt side. Og opp. Tilbake. Og opp. Hva vil du gjøre? Hæ? Tilbake, hva vil du gjøre? Jeg fucker opp. Åh, der er bra silas. Tilbake igjen. Utgangsposisjon, og vi går ut igjen. Utgangsposisjon. Og ut. Vanskelig. Utgangsposisjon. Ut til siden. Og tilbake. To ganger til. Og så er det ferdig. Ferdig. Utgangsposisjon. Og siste på motsatt side. Ferdig. Ok. Vi legger armene våre rett ut fra kroppen. Så må vi jobbe med samme side. Så vi begynner med høyre vår. Nei, venstre bein. Roterer over. Og mot den hånda her. Nydelig. Ok. Tilbake igjen til utgangsposisjon. Og motsatt bein. Kommer over. Opp mot hånda som ligger rett ut fra skuldra. Bra. Tilbake igjen. Over med motsatt bein. Tilbake. Og bytt side. Tidligst prøve å tvinge overkroppen ned i bakken, mens vi skaper rotasjon ut til siden. Oi. Ok. Tilbake, en gang til på hver side, så er det over. Veldig bra. Kommer frem med høyre bein. Og så prøver jeg å rette meg så mye som mulig opp. Så skyver vekta over foten. Går det? Ja. Ok. Motsatt skulder skal ned mot bakken. Så jeg prøver å gjøre følgende. Og kommer opp. En, ned, to, og opp, tre, opp, fire, opp, siste, fem, og opp. Bytter fot, motsatt kne kommer frem. Motsatt arm, eller skulder, ned mot bakken. En. Opp. To. Opp.
3. Opp. 4. Opp. 5. Opp. Å, veldig bra. Vi kommer frem med beina våre. Plassere håndflate og føtter i bakken. Jeg skyver setet opp og kommer så langt opp som overhodet mulig. Kommer ned, skyver meg bak mellom håndflatene mine og kommer frem igjen. Skyver meg bak mellom håndflatene og frem. Bak og frem. Og 4 til. Bak. Frem. Bak. Frem. 2 til. Bak. Og frem. Siste. Bak. Og bli sittende. Okay. Står jeg motsatt ved. Prøv å skyve hælene ned i bakken hvis det går. Jeg kommer gjennom langs bakken, fremover, hofta ned, og skyter meg bakover, hodet mot tærne, eller hodet mot setet. Veldig bra. Tilbake på knærne. Og opp til utgangsposisjonen igjen. Kommer ned langs bakken. Legger hofta i gulvet. Og skyter bakover. Knærne i bakken. Opp og bak. Igjen. Langs gulvet. Så langt tilbake som mulig. Knærne i bakken. Og opp. 2 ganger til. Kommer frem langs gulvet. Knærne i bakken. Og siste nå. Frem langs gulvet. Skyt rygg bak. Og tilbake til fremsposisjon. Veldig gud. Håndflate mot hverandre. Nederst av foten helt strekt ut. Motsatt fot over. Med kne i bakken. Og rist bak motsatt kne. Ok, herfra nå. Åpner opp. Og legger meg over. Samtidig som jeg tvinger kneet ned i bakken. Kan eventuelt holde en hånd her. Hvis det er nødvendig. Kommer tilbake. Åpne opp igjen. Tvinge kneet ned i bakken. Tilbake. Åpne opp. Tilbake. Åpne opp. Og tilbake. 2 til. Og siste nå. Herlig. Bytter side. Ok. Åpne opp. Tvinger kne ned i bakken. Holder jeg hånd på om nødvendig. Tilbake igjen til utgangsposisjon. Åpne opp. Og tilbake. Opp. Og tilbake. Opp. Og tilbake. Siste nå. Opp. Og tilbake. Veldig bra. Kommer opp.
Kryss armene, ta tak bak kneet. Skyt rygg. Og slapp av. Skyt rygg igjen. Separere skulderbladet så langt som mulig fra hverandre. Og slapp av. Skyt rygg igjen. Og slapp av. Fire ganger til. Nå har vi gått 30 minutter. Ja, vi har tre ganger igjen. Skyt rygg. Og slapp av. To til. Skyt rygg. Slapp av. Og siste nå. Skyt rygg. Og slapp av. Veldig bra. Nå ble det bare tulling. Da forsvant fotografen min for å kose litt med Milano. Ja. Men vi var ferdige, var ikke vi det da? Ja. Ja. Bra jobba, folkens.